Master rett inn i noe. Oi, ok, det var bare sånn da. Den er grei, bæts. Faren, dere potetene her på øret. Ah, fy flott, nå skal jeg høre på dere potetene her da. Alright, snakkes ut da. Snakkes, jeg stekker av. Her går jo seriøst som en drøm. Kjører hit, og så... Hæ? Yo, hei hopp, din fluesopp. Hjertelig velkommen tilbake til et nytt kapittel i dere eventyret her. Hvor vi er tilbake på selvfølgelig GTA 5. Vi er i byen Hjertet av Los Santos. Akkurat nå skal vi ta bare og kjøre av gårde her nå på The Highway. On the highway to hell. Jeg skal ta også gjøre noe egentlig ganske artig. I hvert fall jeg skal prøve å gjøre det i hvert fall til noe morsomt. For det jeg ønsker å gjøre i svart. Og så er det fredags eftermiddag, så var det sånn med hytta der. Hva er svart? Det kommer så mange biler her. Akkurat på samme plass, det er bare med en søvfeflokk her. Steik, ass. Jævla amatører. For det som er folkens, at du har jo det der Caio Perry's Taste, eller hva den heter. Altså, jeg husker ikke hva den heter. Altså, det spiller ingen mer en rolle. Det som spiller en rolle er at jeg i alle fall har muligheten til å gjøre det solo. Og det er ganske morsomt. Det er ganske fun. Så jeg vil at du med en eneste gang skal ta og gå ned under i videoen her nå og trykke på like med en eneste gang. Hvis du ikke gjør det, så får du 10 år med dårlig ulykke. Nå er jeg kødd ikke. Gjør det for å se sånn at du brett begynner i mora. Så jeg har selvfølgelig ta og funnet den feteste bilen som jeg har, og det er jo selvfølgelig Flower Power bilen min. Altså, du kan gi altså, du finner ikke noen fetere bilen her. Altså, du har selvfølgelig Stormbilen, men den råeste bilen her. Dette er uten tvil den feteste. Altså, se på dette stygge bilen her. Altså, det her er helt fantastisk. Må jeg kjøre rett inn i nå? Oi, ok, det var bare sånn da. Den er grei, bæts. Ha, er det ikke fetere helikopter enn dere her? Kødde du? Altså, jeg var så hype liksom på det fete helikopteret, og så har jeg dere her dritten her. Altså, det ser ut som liksom en liten sånn hype, se på lurke på havet nå. Se på den lille dritten her, sånn den lille avlenge dritten her. Nei, jeg tar bare håpet, da. Jeg orket jo å svømme mye til det, så derfor gjør jeg sånn. Skal jeg få se, hvor i alle dager ble den av? Den var så langt unna, ja. Ok, jeg hoppet litt for langt unna. Nei, nå må jeg til å svømme. Jeg gidder ikke til svømmingen. Nei, fy flate, det var dårlig tenkt. Det var dritdårlig. Ah, flate, vet du ikke jeg kom på noe, eller? Vet du ikke jeg kom på noe, folkens? Altså, jeg har jo torpedobiler. Hvorfor ringte ikke jeg den? Jeg er så dum. Skal vi se her nå, nå er jeg spent. Han står fortsatt. Han er fortsatt der, altså, jeg lurer på. Han har stått der seriøst i mange uker nå. Hva driver den på med, liksom? Det som jeg i alle fall er spent på nå, find the Madrazos files on Kaiopa. Ok, vi skal finne i hvert fall noen filer, den er helt grei. Ok, midday, men kan vi sånne Elizabeth Private Terminal. Skal vi se om vi kan ta oss og kjøre den her da, for det har vært egentlig fantastisk. Altså, jeg ønsker ikke å bruke noen helikopter eller noe sånt. Jeg bruker fast travel, jeg orker ikke. Jeg bruker fast travel. Der, vet du, der stikk skjønnheten opp fra vannet. Og nå lører jeg egentlig på meg å ha en helikopter, egentlig, for jeg fløy helikopteret for å hente den der jævlig fede bilen min. Så jeg er litt tusen på at jeg faktisk har helikopter her, men jeg håper virkelig jeg har helikopter her. Hvis jeg ikke har helikopter her, så blir jeg faktisk jævlig lei meg. Da kommer jeg til å legge meg ned i fossestilling og begynne å grine. Men vi satser på at jeg har den her, og det har vi. Selvfølgelig, det er et spill, ikke sant? Det er et spill. Og da må vi selvfølgelig ta i betraktning på at det her kommer til å gå veldig fint. Og ting spåner tilbake. Faren, dere potetene her på øret. Ah, fy flott, nå skal jeg ikke høre på dere potetene her da. Ok, jeg skal i alle fall møte Dave and Kane Music, altså som du kaller den for pumper og filt. Det er enkelt og greit. Skal vi se nå, vi skal i alle fall hit. Ey, kjem nå, vi skal jo se på privatfly. Her ligger jeg. Her ligger jeg. Så her har framkommet øya, så her har jeg skiftet. Uten min vilje også, det er greit. Ok, greit. Nå står KM som står for kiss my ass, så går det helt fint det også. Hvorfor har jeg fått med det støgge brønnen der, det vet jeg ikke. Da skjer det endelig ting her. Kult. Den regjen som skal ta oss og get in the Winky. Altså, man fant selvfølgelig ikke bedre navn for denne bilen her enn Winky, ikke sant? Perfekt navn for denne bilen her. Winky. Altså, jeg synes det er oppriktig bekymringsverd når det står så mange folk her med våpen, ass. Den står jo seriøst på hvert eneste hjørne her, og det er liksom party. Inviterer masse folk til en øy, og så står det stappelbøy folk med våpen. Det virker helt troverdig, ass. Spør du meg? Så da har vi endelig tatt på oss danseskoen, og her står vi nå og danser. Hvorfor vi tar oss gjør det, jeg aner ikke, men før vi da fortsatt det, så må jeg selvfølgelig ta oss en ting. Jeg må selvfølgelig ta og poppe en duko. Det har sett å bli fantastisk, siden vi står her og danser, sånn. Altså, perfekt, altså det er perfekt alening for å ta duko. Så han går dit, så er det perfekt alening for min del å bare ta, og så...
Alright, snakkes gutta. Snakkes. Jeg stekker av. Så det er for du skal også gjøre noe, så du altså gather intel. Det er på en måte det som er oppdraget. Ganske så greit egentlig også, for nå får jeg bare stukket av også. Ok. Så spørsmålet mitt er nå, altså jeg har jo en sånn torpedobil, men hvordan i sparte ser foran med den da? Ikke dabba. Ikke dabba. Ok, sneak dit, ok. Den er helt greit, du kan snike dit liksom. Står jo stedsfolk overalt her, ass. At det ser ut så våkta. Det er helt sjukt. Men den er greit, den er greit. What? Noen som tok meg? Så hvis vi kjører... Vi kan ikke kjøre der, ok? Vi må ta og kjøre rett hit. Wow! Shit! Altså, her går jo selv som en drøm, da. Kjøre hit, og så... Hæ? Fyflate, har du drukket, eller? Sånn at jeg kommer dit, da, ja. Forbi der. Ok, hvordan i alle dager finner du oss? Skal ta oss i hjørnet, da? Shit! Here we go again. Altså, det er svært, da, altså. Vi har helt gått borte der, da. Vakta der. Den er grei. Skal vi se her nå, nå har vi sammen med poteten på randene her igjen. Plantefisken, kjør igjen en palmer! Ok, sweet. Jeg får bare komme oss dit da. Og så skal vi se. Forlåt, han kommer. Nei. Stikk av. Han skjedde jo du. Han er helt dumpa på den her fyren her. Ok, nydelig. Da er vi nesten toppen. Ja da, vi skal inn her, vet du. Vi skal på signalboksen som er her nå. Kanskje det er to stykker, eller kanskje det er en. Altså, jeg vet ikke. Vi får se. Botlab. Wow. Er dere greia? Klart for det? Jeg aner ikke hva jeg gjorde i gang. Jeg aner ikke. Har ingen med en sånn stykke av jord. Har du klart det? Kan jeg egentlig gå litt høyere opp, egentlig? Har ikke det vært kult? Jeg tror kanskje det hadde vært enda kult hvis jeg kunne gått enda høyere bare for å se. Kanskje. Altså, det kunne vært helt artig av hvis det hadde vært en paraply. Nei, paraply faktisk. Altså, nå er det på tide å legge seg. Nei, altså, det er ment da. Jeg håper virkelig at det er noe falsk på toppen her. For det har vært jævlig kult. Det har vært falsk av meg. Jeg har bare hoppet rett ned. Jeg har sluppet å tulle her på å gå ned igjen. Ok, skal vi se. Just as wrap, du har access to security camera. Den er grei. Og da har vi fått oss en liten... Aha. Ok, spennende. Da må vi sikkert ta en sink. Og vi må vente drit lenge. Forsøk at det er noen løver og sånt. Jeg synes ikke det å kaste personen inn til løvene. Garantert. Og that's basically it. Så du skjønner at det skjer, ikke sant? Ok, så vi har jo funnet en god del måter som vi kan ta oss og komme oss inn her på da. Det som problemet er at vi har noe helt sinnssykt store mengder med webkamera overalt der. Altså, det er liksom ikke, det er ikke litt den hele, liksom. Nå tror jeg vi i alle fall har gått rundt også. Madrazo files. Jeg har ingen annen spørsmål hvor i alle fall dem er. Search the camera feeds for Madrazo files. Dem har jeg ikke funnet da. Jeg har bare funnet ekstremt mange innganger, liksom, på hvordan jeg kan komme meg inn. Hei, her har vi noen greier. Haha, genialt. Klokka, passport og vin og lekete biler. Jeg er biler jeg måtte her. Og så har vi selvfølgelig Zoro da. Selvfølgelig har vi Zoro som står her og på kødde. Din tullebok. Så den der poteten da begynner selvfølgelig at du skal dra til North Dock. Altså, det hadde vært litt morsommere hvis jeg i alle fall kunne bestemme hva jeg har lyst til å gjøre i alle fall på å klare dette her. Nei, vet du, det går helt fint. Jeg har ikke noe problem whatsoever egentlig med det han mener, og pointer og peker og hva det er som er greia. Så vi kan egentlig bare ta oss og kjøre på og gjøre akkurat det som poteten sier. Den er veldig greit, du. Ok, take a photo of the waterway. Aha. Den er greit. Skal vi ta en selfie til den registrere? Nei, vi tar bare det bare på bildet. Får vi se om han i alle fall liker det eller ikke. Sendt opp er vel. Ok, så vi kan tydeligvis finne en god del ting fra penger. Vi kan finne med blomster. Vi kan finne Coca-Cola, gull og malerier. Ja, nei, men det er jo faktisk. Det er konge. Så har vi tre passer vi i alle fall kan ta oss undersøk for å se om er det noe blomster? Er det noe Coca-Cola? Eller er det noe brusepulver eller et eller annet her? Er det? Hei, vet du. Da har jeg funnet blomster. Så jeg skjønner i hvert fall at det er en god ting jeg skal gjøre, så det er i hvert fall greit. Det er ganske kult, men i alle fall, jeg har gjort mitt i alle fall her nå. Alt det andre greiene her nå, for å scope og hele pakka, det kan jeg heller ta og så gjøre off-kamera. Så det har egentlig vært en veldig spennende episode, altså det vil jeg virkelig ta og så si. Så hvis du ønsker en ny episode av at jeg fortsetter på dette fantastiske, spennende og utrolig kule
eventyret her på Berio Island på Festøya. Og så i hvert fall legger jeg en stor tommel opp. Jeg setter i hvert fall veldig stor pris på det. Og det betyr jo masse hvis du tar oss og gjør det. Og kommenterer under i kommentarfeltet, ikke minst, på hva du synes du vil om. Så da skal jeg ta også fortsette å krangle med poteten som jeg selvfølgelig har på øret. Han er seriøst en peste og en plage, men jeg har ikke noe valg annet enn å høre på den rekisen her heller. Men det er helt greit. Du får ta abonner på kanalen hvis du allerede ikke gjort det. Så snakkes vi veldig, veldig snart igjen med en helt ny video. Ok, ha det godt.